Vi er hitterværinga. Vi er i hemne på Laudoppshandel, vi overfor. For å gjøre et kupp. Vi også? Ja. For kjørsjøret har vært et særsyn og en magnet, vet du. Her er 3-4 landhandlere, og lik mange bakeri på den korte veistubben her. Det er Hansenbrød, og Lianbrød. Og Jonsenbrød. Og Foreningsbrød. Og brødprisene er presset lågere enn for heimlaget potetkak til kvinnværet. Ja, ja. Det ene brød er likere enn de andre. Du finner ikke finere grislabrød i landet. Ja, vinerbrød. Det er så blankt at du kan spegle deg til dem. Ja, men vinerbrød som bakerne hans Jonsen steller til. De er så påkostet at pynten henger i klasa. De er dyrere å stelle til enn de blir selt for. Ja. En økonomisk tragedie for bakerne. Men for oss som gnasker dem til oss, er det som å ete glasserte nøtter og fiken og dadler i 1001 natt. Men for en reklame for Jonsenbua. Øra, det er kjøprøs et paradis på jordet, far. Her er alt et sivilisert menneske kan drømme om. Det er frisørdamer som ondulerer og farger med kjøpafarger i stedet for dollblått. Og det er fotograf med blitsj som tusentalgjøs og doktor og dyrlege og elektriske lyspærer oppe i butikkene. Og små hotell og kaffe og hele Øragata. Og oppe av loftet, der de trompa inn en skofabrikk og en konfeksjonsfabrikk. Ja, men bakeria er jo kanskje like slall, da. Det er som et himmelrykke og en spelldåse på jord. Det er en sensasjon for oss uten tegning. Og i kveld er det laudaskveld. Og vi treffet en bonkall utenfor holdet. For når bakerne går hjem, så kommer bondkarene og parker hestene og går inn i et ferdig, oppvarmt, lusle og trivelig lokale. Her er alt som trengs for at karene skal trives. Ja. Det er varmmaten og raffinert sukker og en diger gjesterhus og blant i. Og det held at en til oss har vært hos dyrlegen. Og fått i et dyrlegesprit for sin syke ko. For etter hvert så austra går i rundt, så løsner tungbannet og sangstemmen og skrønene og humret. Og hverdag blir et godt sted å være for. Helt tilbake han begynner på ut på morgenskvesten. Helt siden 1844 har det vært drevet bakeri sammenhengende her på Kyrksæterøra. På det meste så var det hele 4 bakeri i drift samtidig. Og med dampbåten så fraktet ørabakerne varer til Hitra, Ørland og Trondheim. I dag står det bare 1 bakeri tilbake som har ført tradisjonene og håndverket videre.